For å komme deg ut av dette skapet og inn i den nye frie verden, burde du slippe bibelteksten på kirkeskipet og begynne å hedre din far og mor i praksis. Dette gjør du enklest ved å inkludere dine røtter fra den vestlige sivilisasjonens vugge Afrika, Israel og Hellas. Foreldrene til den vestlige sivilisasjonen fader Sjus fra Hellas, som befruktet den fønikiske israelske prinsessemoder Europa på øyen Kreta. Og fra Kreta til via Karmøy fikk vi det norske folket. Romansen mellom prinsesse Europa fra gamle Fønikia, Israel og Sus i form av en okse fra gamle Hellas opphavet til Jesus Kristus, som folket i Vesten. Jesus var det vanligste navnet i gamle Israel, og Kristus fortsatt det vanligste navnet i Hellas. Og fordi Jesus Kristus skulle representere folk flest i Vesten, var det derfor mest hensiktsmessig å bruke de to vanligste navnene fra disse to allierte territoriene, for å sy inn røttene til både mor- og farssiden i dette dobbeltnavnet Jesus Kristus. Kombinasjonen Jesus og Kristus Jesus moderkirken Fønikia, Israel, Jerusalem, Jorsala, og Kristus faderkirken Hellas, Konstantinopel, Roma, Miklagard. Kort oppsummert det vestlige folket Jesus Kristus skapt av moder Europa og fader Sjus ut av Afrika. Derfor bruker den europeiske unionen Sus som dyret med Europa på ryggen. Moder Europa fra Israel og Egypt ga livet til det greske folket som emigrerte fra Kreta til Karmøy i eldre bronsealder for over 3000 år siden. Karmøy har siden den gangen og enda lenger tilbake fungert som en utpost for europeisk kultur. Og det denne europeiske utposten på Karmøy som opphavet til folk flest i Norge etter istiden. De eldste bosetningene i Norge ca. 12 000 år gamle og funnet på Karmøy. Det greske folket tok naturligvis med seg den greske mytologien fra Kreta til Karmøy, og Vestens far, gudenes gud Sus med tordenkilen i hånden, tilpasset seg det nye miljøet i nord og ble til Thor med hammeren i norrøn mytologi ut av Karmøy. Fra Karmøy ble også den norrønske regnbuebroen Bifrost lagt som selve fundamenteringen av veien nordover som leder til Nordstjernen Polaris og himmelriket på jord. Som en naturlig forlengelse av den greske mytologien ble regnbuen innarbeidet til å bli en politisk brobygger fra de meget varierende værforholdene på Karmøy og Vestlandet generelt, som nærmest maler en permanent regnbue på himmelen. I prosessen av å gå av kirkeskipet og tilbake inn i det nye moderlandet via det grønne skiftet har vi fått liberaliseringsprosessen med den seksuelle frigjøringen. Og en etablert trend i den seksuelle frigjøringen såkalt hotvifing, som innebærer at mannen i ekteskapet skyver sin varme, levende kone ut av dette skapet og inn i armene på det dominerende dyret. En bull som ofte en mørkhudet mann, siden Afrika Hellas og sivilisasjonens vugge. Via denne trenden i den seksuelle frigjøringen får vi gjenforeningen av det hotwife moder Europa med vår far Sus som en bull. Altså vår far, udyret fra Hellas, reforplanter moder Europa for å gjenopplive seg selv, det levende dyret, atter en konge. Denne trenden, som ett av flere ledd i frigjøringsprosessen av kirkeskipet, kan nok virke syk og pervers fra et konservativt religiøst ståsted. Men for oss gjenfødte levende dyr innebærer dette faktisk at vår far og mor hedres i praksis. Tro kan flytte fjell. Nå
flytter vi fjell.